Denne gangen skal vi se på oppgave 7.57. Det er en sannsynlighetsoppgave. Alle elevene skal opp til skriftlig eksamen i 10. klasse. Muntlig prøvefag er norsk, engelsk og matematikk. Prøvefaget trekkes, og det er like stor sannsynlighet for alle fagene. Hvor sannsynlig er det at matematikk trekkes ut? Det vi først kan tenke på da, er å finne antall gunstige trekninger. Og det er i det tilfellet her 1. Det er kun én mulighet for at matematikk trekkes. Så kan vi se på antall mulige trekninger. Det er 3 fag som kan trekkes. Altså 3. Og da sannsynligheten for matematikk er 1 delt på 3. 1 tredjedel. Eventuelt 0,33 eller 33,3%.